aldri har snakket ja. Noe annet. Ja. Ja, det er gledende å tale med deg her i kurdiske konferansen. Er det første gangen som du deltar i konferansen, og du har vært her forut også? Ja, jeg har vært på denne konferansen i alle fall to ganger tidligere. Uh-huh. Er du forfatter? Kan du berette litt om deg selv? Altså, jeg har vært parlamentariker i Norge, og har også vært aktiv i kommunalpolitikken, bypolitikken i Norge i 20 år. Og så har jeg skrevet noen bøker, og den jeg er mest fornøyd med, det er en bok om Kurdistan. Titelen på den er Kurdistan om fortid, folk og fremtid. Og den boka er dessverre bare utgitt på norsk, men jeg har jo merket at blant kurdere i Norge så ble den veldig godt likt, fordi den også kunne brukes til å skape forbindelse mellom kurdere i Norge og deres venner og naboer, altså deres norske venner og naboer. Så den boka ble på en måte en brobygger mellom kurdere og nordmenn. Okay. Har du vært selv i Kurdistan innan skriver boken? Eller? Ja da, så jeg har det er 22 år siden jeg første gang var i Kurdistan, og det har blitt mange reiser til alle de fire delene av Kurdistan. Let's say bilden av kurderne. Kurderne vil ha, hva vil de? Ja, så kurderne må bestemme hva de vil ha. Jeg er også med i en solidaritetsorganisasjon i Norge, Solidaritet med Kurdistan. Men vi sier at vår oppgave er å drive solidaritetsarbeid i Norge og å skape politisk press mot den norske regjeringen for at den skal slutte å støtte Erdogan og Tyrkia. Men så, altså hva kurderne vil ha, det er det kurdiske folket sin sak å avgjøre. Og jeg vet jo at det er forskjellige oppfatninger blant kurdere. Du har Mesud Barzani som sier at han vil gjøre den kurdiske regionen i Irak til en egen stat. Og så har du for eksempel Aisha Abdullah, Salih Muslim, i PYD, som sier at de sier at det å opprette en nasjonalstat, det er et blindspor. De ønsker å ha kantoner som har stor makt selv, og der folket kan avgjøre. Mens, det er to forskjellige veier å gå, og det må kurderne avgjøre selv. Ja. Siste frågan, hva er det likheter i din oppfatning mellom kurder og norske folket? Ja, jeg synes jeg som nordmann har mest å lære fra Kurdistan for å ta med meg hjem til Norge. Og en av de store forskjellene er gjestfrihet og vennlighet når jeg som utlending kommer til Kurdistan og møter ukjente mennesker. De tar imot meg på en veldig vennlig måte. Og så er det slik at, det er trist å si det, men Norge har som stat også en veldig nasjonalistisk holdning, slik at minoriteter og innvandrere blir sett ned på. Mens jeg merker at den kurdiske bevegelsen har en politikk for at alle folk er like mye verdt. Og den holdningen, den er veldig ulik den norske staten sin politikk. Og der tenker jeg at vi som er helnorske nordmenn, som meg, vi har mye å lære av kurdiske venner. Og vi prøver å ta med oss det tilbake til Norge. Okay, takk skal du ha. Takk.